Jeg elsker rotter. Halvorsen er en svart og hvit hetterotte, og i bøkene er han i rotteår mellom ca. 55 og 90. Svein er en gutt på ca. 9-10 år. Han er Manchester United-fan, og Svein havner i mange forskjellige situasjoner når han gjerne tar med seg rotta si. Og så rømmer kanskje Halvorsen, og så blir det masse, det skjer masse tullball eller spennende ting eller morsomme ting. Jeg tror at man blir glad i Svein og rotta kanskje av samme grunn som jeg blir det. Det er ikke morsomt, jeg er trøtt.